har veldig mange andre ting å glede oss over, samt å overrekke mikrofon til ordfører Line Spiten for offisiell åpning. Så markerer vi ikke bare åpningen av dette flotte området, men vi markerer også alle de andre tiltakene som en del av kommunens elveparkprosjekt. Og da dere, gjenstår det bare for meg å erklære det nye flotte området her ved Kongsberg Bruk for offisielt åpnet. Gratulerer! Og her har jeg bare en liten gave til dere. Og jeg kan røpe hva det er allerede, det blir ikke noe spennende, men det er en gjestebok, så jeg tenkte kanskje du har en del fornøyde gjester som har lyst til å skrive en hilsen til dere. Det er kaldt, men det går fint. Oi, shit!